Ja, mitt navn er Per Mosebakken, og jeg ble døpt som Per Arne. Og jeg er født i 15. april 1953. Og mine foreldre, det var Hans Persen Mosebakken, Pira Hansa og Anna Gudøy Mosebakken. Jeg lever med henne til Anne. Eller av og til så skrev hun navnet sitt med Anna eller Anne, så egentlig vet jeg ikke hva det riktige navnet er. Og min barndom så mine foreldre var eldre mennesker, ikke noe unge. Og i nabolaget her var det nedover, så var det barn i Grønmågården og Svineng. Og på andre siden av elva var det også unge som vokste opp. Og også der borte lenger oppover mot Færpinjarga, der var det barn. Og hadde litt kontakt med andre barn i nærområdet, selv om jeg var litt genert, kanskje litt innadvendt. Og da jeg var liten, jeg hadde en eller annen form for talefeil, uten å huske hvordan den talefeilen var. Men foreldrene mine, de reiste i hvert fall til Vadsø, til han Onsgård, som var helbreder, neidig, og han visste nok at når det kom folk til han, eller han var klarsynt. Og jeg husker jeg fikk drops av han, Onsgård, men nå er jeg ikke sikker om jeg fikk hele pakken med meg hjem. Men etter den turen så ble det visst den talefeilen borte, som jeg hadde. Men i barndommen var det også, når vi vokste opp her, far, mor, søster og jeg, og den gangen var det ikke snakk om soverom, det var kammers som ble soverom om natta. Om dagen var det kammers. Og der måtte det være 4 seng, kanskje var 3, en stor seng og en liten seng til meg og en liten seng til min søster. Og om natta når jeg gikk og la meg, det ble mørkt i rommet, og så pleide jeg å se skyggefigurer på taket når jeg kikket opp. Og en gang ikke skjønte, eller kanskje skjønne litt mer hva det var, men det var noen skyggefigurer. Og selv når jeg vokste opp, så ble de borte. Også her i Karasjok, i min ungdom, så var det noen i området som hadde andre evner enn vi andre. Og det var inne i Kautokeino-området, og de pleier å komme med rein hit til Karasjok, for det var 2 slakterier som konkurrerte om pris, og da fikk de kanskje mer for kjøttet her. Og blant en av dem var en som het Niasailo. Og når de kom hit, så var han med. Og jeg husker ikke, men mor mi har fortalt at en gang Niasailo var på besøk her, og han og faren min satt på kjøkkenet og hadde en samtale. Og så ber han Niasailo mor mi om å ringe etter drosje. Og så ringer hun etter drosje, og drosjen kommer på snuplassen. Den kunne ikke kjøre helt i huset. Og så sier mor mi til Niasailo at nå er drosjen kommet. Han kan bare vente. Og så gikk mor mi bort til, det var Samuel Nedrejord som kom, og gikk bort til der hvor drosjen var, og sa hva han Niasailo sa, at du kunne bare kjøre hvis du ville. Og så sier Samuel, hva faen? Jeg prøver å kjøre med bilen, fer ikke noe sted. Og det gikk kanskje ikke så lenge før Niasailo kom gående. Og mor mi sa, når de da kjørte, så gikk drosjen i et forferdelig fort av gårde mot Karasjok. Så det var den historien om Niasailo. Også ellers når han var her, og når folk i bygda fikk vite at han var her, så strømmet de her for å få litt hjelp med
kroppen sitt, alle smertene som man kanskje eldre folk får i kroppen. Da kom de hit, og da gikk de inn på kammerset der, som nå stua, og han hjalp dem. Og han brukte en sammenkniv også, tror jeg. Og det var det om han, når han var her. Men de var også her når de var her. De var veldig glad i den søte drikken. Men når de kunne lage lyd når de kom når de var ute. Men straks de kom inn for døra, så ble det helt stille. Da sneik de opp på soverommet og lagde ikke noe som bråk. For far min hadde gitt et ultimatum. Hvis de ikke hvis de bråker eller tuller her, så verden båta slutt. Og de var alltid stille nå inne i huset. Jeg ble også ungdom til slutt, etter hvert. Gikk barneskolene, ungdomsskolen og prøvde å lære så godt jeg kunne, selv om jeg hadde vanskelig hadde vanskelig for å lære. Så jeg måtte gå 10. klasse for å få litt forbedret karakterene. Og begynte på gymnaset, selv om jeg var genert, og etter et halvt år kanskje så sluttet jeg gymnaset. Enten jeg ikke enten skolesett eller hva, det vet jeg ikke. Men foreldrene mine ble ikke glade for at jeg sluttet. Og så jeg fant en annonse i avisen om Luftforsvarets tekniske eller befalsskole på Kjevik. Og dit søkte jeg. Og dit kom jeg opp, fikk komme inn til opptaksprøvene og reiste dit. Det var sommeren 1972. Og jeg hadde aldri vært utenfor Finnmark den gangen. Og da først var det opptaksprøver en hel uke, og masse rare spørsmål. Og spenningen var da troppene skulle bli ropt opp. Og vi stod der mange, og første tropp ble full. Så begynte jeg å rope på andre tropp, jeg stod en og ventet. Og midt i andre tropp, så ble mitt navn ropt opp. Og da ble jeg jo glad for det. Og fullførte skolen der på Kjevik, og 1 år på Lutvann. Og kom tilbake til Karasjok i 1975. Og begynte å jobbe vi kom kjørende i Karasjok, og begynte å jobbe på Rasegavar i Kautokeino. Og etter noen måneder der, så fikk jeg lyst til å prøve å komme til Isklas. Da kom jeg hjem. Og da var det en som hadde lyst til å bytte med meg. Han dro til Kautokeino, og jeg kom hit. Og dermed ble jeg radarstasjon på Isklas for meg helt til sommeren 1978. For i 1978 så begynte jeg å skrive brev. Det var sånn treffside, finne kjærligheten. For jeg var jo kanskje egentlig jakta den menneskelige form for kjærlighet til et annet menneske. Og det klarte jeg ikke finne i Karasjok. For jeg passet ikke helt inn i kanskje denne festmiljøet som ung, genert gutt. Så jeg fikk napp med en dame fra Oslo, eller faren var fra Kviby i Alta kommunen der. Og det endte med at høsten 18. august 1978 så gifta i Gjerdrum i Akershus. Og var gift i 14 år. En jente og en gutt, Morten og Anne-Marit.
Og ekteskapet, det gikk jo fint så lenge kjærligheten så råda. Og jobb hadde jeg, selv om jeg sånn begynte å miste den jobben rundt 1990-91. Men for jeg jobbet med optiske lesere. Og så ble kjærligheten slutt. Det ble en vond tid. Og det å ha altså man får at kjærlighetssorg eller smerte. Jeg husker den gangen jeg leide et hus i Gjerdrum etter separasjonen, eller skilsmissen var gått gjennom ennå. Som voksen menneske så kunne du ligge på gulvet og gråte. Og så gråte og banke på noe hardt sånn fysisk for å få ut smerten. Men også den perioden så fikk jeg jobb, selv om jeg var arbeidsledig, så fikk jeg jobb i Lillestrøm. Ikke så langt under Gjerdrum, i en bakeri. Og der bakeri, og der fikk man prata om dette, og det var andre også vært i samme situasjon. Plutselig var jeg innom en jobbsøksenter i Lillestrøm. Og man fikk prata ut om det, og der var det også en person som nevnte det alternative miljøet i noe område. Det vil si da i Oslo. Og etter hvert så flyttet jeg fra Gjerdrum til Oslo. Jeg flyttet til en fetter av meg som bodde på Bogerud. Og det var etter at jeg ikke hadde den jobben i bakeriet mer. Da flyttet jeg til Oslo. Og i Oslo på Bogerud, der pleide jeg sov på gulvet på en madrass, og da vanket jeg i den, man sier New Age-miljøet i Oslo, eller det alternative miljøet. Samtidig som jeg hadde fått jobb først i begynnelsen av 1993 i en barnehage nærheten av Slottet. Og det å jobbe med barn, det ga også deg så mye. For ga du til barna, så fikk du masse igjen. Men de kunne være litt ri nå. Det kunne de. Og den perioden på Bogerud, så når jeg vanket på den alternative miljøet, på gamlebyen, det var sånne meditasjonssirkler. Det var mange som satt i ring. Og en natt på Bogerud, så våkner jeg våkner, men jeg tror ikke det var noe smell akkurat da i hodet. Jeg så en mørk skikkelse foran meg, helt nær etter meg, der hvor jeg lå på madrassen. Og det var den mørke skikkelsen var halvparten av menneskestørrelse i høyde, kanskje litt større, 110 cm. Og hadde spisse ører som gikk bakover, en spiss nese, og hendene var veldig lange i forhold til kroppen. De rakk nesten til gulvet med de hendene. Og selv om jeg så den der, jeg ble ikke skremt direkte. Og den etter noen sekunder, 4-5 sekunder, så forsvant den. Og jeg tror det var det samme morgenen, eller da jeg skulle på jobb til denne barnehagen. Så jeg gikk forbi en parkeringsplass for å gå til T-banen. Og midt i den plassen der så var det
Det var en politibil, og det var for noen andre biler der. Jeg vet ikke hva som egentlig foregikk der. Og så går over plassen, og så kjenner jeg at det er en hand som tar tak i meg i foten. Men jeg kunne ikke se noe, men jeg stoppet heller ikke. Jeg gikk videre, og når jeg kom til jobben, så syntes at barna på barnehagen, de merket at det var noe rundt meg. Det var et eller annet som beveget seg rundt meg. Energi, eller som var det festnet til meg. Og når jeg var ferdig på jobben, så dro jeg til Bogerud på samme måte. Samme vei. Og da jeg kom til den der parkeringsplassen før leiligheten, da var det noe da kjente jeg at noen, akkurat som en støvsuger, prøvde å suge meg opp i himmelen. Det var akkurat sånn strøm av luft som gikk opp. Og så jeg fortsatte å gå. Jeg var ikke direkte redd, men jeg var litt sånn forundret. Hva er dette for noe? Og jeg gikk kanskje 15-20 meter. Og så ble den støvsugeren. Jeg kan si at den ble slått av. Og jeg fortsatte videre. Jeg havnet ikke opp i himmelen, som jeg trodde. Og da jeg tror noe ble borte noe forsvant etter den der, jeg håper å si, støvsugeepisoden. Men hadde jo også flere episoder fra den stua til min fetter, i samme tidsrommet. Det var en natt jeg drømte at jeg helbredet en kamerat fra Karasjok som hadde vært syk. Og midt i drømmen, mine barn var også med, Anne-Marit og Morten var også med i drømmen. Midt i drømmen så smeller det mitt i hodet. Og da ser jeg et svært fargebilde som viste seg midt på rommet. Og det var knallfarger. Og det var en trone, men den midterste stolen var opphøyd. Og i midterste stolen så sitter Jesus Kristus. Og han hadde han hadde gloria over hele hodet, det kunne jeg se. Hele regnbuespekter. Og den stolen til venstre, der satt Maria, et hakk ned. Og den tredje stolen på høyre side, den var tom. Der satt ingen. Og dagen etterpå, episoden, den der synet, det var ikke samme som dagen i forveien. For jeg var fylt med kjærlighet. Det var så mye, det kokte over. Og jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre det. Og selvsagt noe utløp fikk det på arbeidsplassen. Men den gangen så tenkte jeg ikke egentlig på å hjelpe mennesker. Men det skjedde noe. Og alle ting man hadde lagt under matta, de tok man fram. Ordnet med de forskjellige myndigheter og alt har med økonomi å gjøre. Og fikk også bedre kontakt med mine barn. Og begynte å få bedre kontakt med min eks, selv om vi ikke var sammen. Og tiden gikk. Og da var det en gang vi var på gamlebyen i en leilighet der. Ikke så langt unna de gamle
kloster, altså ruiner som var der. Det var i det området her. Og det var under en meditasjonsstund der. Og vi var vel en 25 stykker som satt i en svær sirkel. Og det var en som ledet. Og etter ca. 15 minutter, sånn meditasjonen varte, og da pleide jeg å bruke en form for pusteteknikk. Og så flytte bevisstheten fra forskjellige steder i kroppen. Og da kjente jeg at himmelen åpnet seg. Og da kjente jeg himmelen åpnet seg. Og altså den spirituelle eller åndelige himmelen som kom ned. Og det var ganske kraftig. Jeg hadde aldri opplevd det så kraftig før. Og jeg satt på en stol. Hvis jeg hadde kanskje sittet, så hadde jeg kanskje deiset ned. Jeg vet ikke. Men i hvert fall etter meditasjonen, så satte jeg på hendene på den som var på de høyre for meg, og vedkommende som var bak meg. Andre siden satt hendene på mine skulder. Og til slutt så sier han der, vedkommende satt foran meg, som jeg hadde satt mine hender på skuldrene. Altså, vær så snill å fjerne dem. Det ble for kraftig. Og vedkommende hadde hendene sine på mine skuldre. Måtte altså fjerne henne, for klarte ikke ha den der. Og alle der ble kanskje litt forundret over altså de energiene der. Men jeg hadde ikke sett noe, bare kjent på energiene. Og det var den episoden, men det var nok ikke den siste meditasjonsopplevelsen i Oslo-området. Men tiden går, og etter hvert så tenkte jeg at jeg må finne noe annet sted å bo, og i stedet for å bo hos min fetter. Og da fant jeg en leilighet på Røa. Der gikk det en bekk, og det gikk også en sti der. Det var en lege som leide ut en leilighet. Da jeg syntes jeg hadde bodd for lenge hos min fetter, så tenkte jeg best å få tak i en ny leilighet. Og jeg fikk tak i leilighet på Røa, og flyttet dit, og leide hos en lege. Og det gikk en bekk, det var ikke elv med bekk, nær, langs med, altså der hvor leiligheten var. Og der begynte jeg også å få noen opplevelser. Og det var en gang jeg satt ute på terrassen på bakkenivå og kikket, altså dit hvor elva gikk. Og da ser jeg at jeg ser en sirkel foran meg. En svær sirkel, kanskje på en meter, halvannen meter i diameter. Det var helt rund. Og så ser jeg at inn i denne sirkelen så går det loddrette farger nedover i hele regnbuens spekter. Det ligner litt som det var tråder som var satt ned i den sirkelen. Og det gikk fra sirkelen, så gikk det lilla stråle til mitt tredje øye. Og så tenkte jeg at, hva er nå dette for noe? Så tok jeg fingeren over tredje øye, da forsvant den sirkelen. Fjernet fingeren, så kom de bak. Men hvor lenge sirkelen var der, en 4-5 sekunder, kanskje 10, så ble det bort. Og siden så prøvde jeg å sitte der og få fram sirkelen. Nei, den kom ikke fram. Og i samme område, så var en gang barna mine var på besøk. En sommerdag, varm sommerdag, så går vi langs bekken på en sti som går nedover. Og de var jo flere meter foran meg,
og sprang mens jeg gikk. Og plutselig så kjenner jeg at det treffer, jeg blir truffet av noe på hjertet. For jeg blir truffet av, jeg kjenner kjærlighet på hjertet, altså hjerteregionen, og blir varm. Og så ser jeg at det går en lilla stråle fra hjertet mitt, og så langt opp som til himmelen som jeg kan se. Jeg stoppet litt opp, og kjente på den. Men det var hele regionen som ble det varm. Og da kunne man kjenne kjærlighet. Etter 4-5 sekunder, så var alt borte. Og kom ikke mer. Og har aldri hatt samme opplevelsen etter det der. Så der får man til å undre, hva er dette for noe? Hva som var der oppe, var det UFO? Var det Gud? Hvis det var Gud, så da er det mye lettere for folk å forstå. Da blir ikke folk redde. Men hvis det er UFO, da blir folk mer skremt. Var det en New Ager der som sendte, da blir folk redd. Men ordet Gud, det skremmer ingen. Og nok med den historien. Og så en annen gang, da var jeg alene i stua, lå og hvilte på sofaen, på siden. Og plutselig så ser jeg, kanskje hadde duppa og våkna, men det vet jeg ikke. Men så ser jeg et kvinnemenneske midt i rommet, som ligger i vannrett posisjon. Og hvit lang kjole, og kjolen henger ut. Han henger ikke ned i vannrett, så den henger ut mot føttene. Og føttene var nakne. Armene var nakne, var kort, kjolen hadde ermene hit. Langt lyst hår. Fint ansikt, men kanskje en trist ansikt. Og jeg ble ikke skremt, det gjorde jeg ikke. Og kikket bare på den der. Og etter 4-5 sekunder, kanskje noe sånt, så jeg så at den ble gradvis bort. Det smuldret opp liksom i lufta. Og jeg merket ikke noe spesielt etterpå. Ikke noe som var vondt, eller jeg fikk ikke noen spesiell følelse, men syntes en person som viste seg, altså det var trist, altså kanskje opplevde noe trist. Og så er det en annen ting som også skjedde i det skjedde i soverommet. Og det har med den her å gjøre. Og jeg lå på senga, ryggen, og så plutselig dukker opp en firkant inni her. Det var ikke utenfor, det var inni. Og da ser jeg en farve, det var helt knallfarger. Og da er det jeg ser Donald Duck i farger. Helt klare farger, men ikke noe Donald-lyder kom det derfra. Og da skjønte jeg kanskje, eller har ikke skjønt, men at hvor Disney fikk de her ideen om Donald i de figurene her. At Disney må ha funnet en fantasiverden et annet sted, hvor han har plukket de fram. Eller har jeg misforstått? Jeg vet ikke hva de som liker Donald mener om det. Ja, og så kom det, jeg fikk også jobb, Jeg fikk også jobb i den perioden, fra 1. januar 1994, så fikk jeg også jobb på et arbeidssøkersenter på Majorstua. For den avtalen med barnehagen gikk ut 1993. Og da jobbet på
Dette arbeidssøkesenteret på Majorstua, litt nedenfor Majorstua T-banestasjon. Og der fikk de jobbe på resepsjonen til slutt. Og da ble man kjent med menneskene, husket navnene deres. Og der var det også mye snakk om det alternativmiljøet blant de arbeidssøkende. Og det var også den samme perioden i Vanka, på altså ikke Grünerløkka, men på gamlebyen, på det meditasjonsstedet. Men i sommeren 1994 så bestemte jeg meg for at nå forlater jeg Oslo. Jeg sa opp denne jobben på arbeidssøkesenteret på Majorstua, og tok T-banen til pakka bagasjen og dro til Økern. Og jeg hadde lagd meg en plakat hvor det sto Alta. Og stelte årene på Økern og stakk ut plakaten når det kom en bil. Det er mange biler som kjørte forbi, og så var det en som stoppet. Og det var en vietnameser som skulle til Vamkryss, eller Vam. Og han visste ikke hvor Alta var. Og slik fortsatte jeg oppover. Haika med biler, haika med forskjellige biler, og et sted overnatta jeg ute i lendet i en sovepose. Og brukte 3 dager for å komme til Karasjok. Og kom hit. Og første stoppestedet var jo den man kaller Samvirkekaféen. Og der var det noen som kom meg i møte, folk jeg kjente, og mange av dem er ikke her mer. Og etter hvert fikk jeg komme hjem, der hvor min gamle mor bodde. Og da var jeg uten jobb her. Og det gikk ikke så lang tid før jeg fikk jobb i den barnehagen i Karasjok, hvor jeg jobbet i mange år. Og nå forlot jeg, når jeg forlot Oslo, så forlot jeg denne meditasjonsmiljøet, det New Age-miljøet man kan kalle det. Jeg kom i et miljø hvor, hvis man gikk i kirka, så var det, der hadde litt andre syn på både New Age og meditasjon, og i de forskjellige, både læstadianere, og Tjokalmas, og kirka, og evangeliesenteret var jeg der også, og Pinsekirka. Jeg hadde fin kontakt med han som var forstander i Pinsekirka, Isak Hansen. Og men jeg hadde lagt mine New Age meditasjonsopplevelser igjen, lagt dem litt vekk. Så jeg tok dem ikke fram. Men likevel så var det noe som brente inni meg. For jeg hadde så virkelig sterk trang til å fortelle her også. Selv om det ble litt problematisk. Når man fortalte innenfor så mange i kirkelige miljøer fortalte at det må du ikke fortelle om. Og prøvde å skrive til et blad, tidsskrift som et brevet. Jeg vet ikke om det eksisterer lenger. Men de ville ikke ta det imot. De syntes det var litt for over det man aksepterte. Og jobben i barnehagen som jeg fikk, det var artig. Det var mye glede av de små unger.
Men også det i 1995, da jeg var på tur, en sen kveld, midten av desember, 20 kuldegrader, så skulle jeg ta en spasertur til Svineng, besøke naboen der. Og så kommer gående opp på Svineng, bakken der, og så ser jeg, kikker mot himmelen. Hele himmelen er dekt med lysegrønt og lysegult lys. Det er liksom de var liksom i små skyer. Det var ikke som de blafra innimellom, de små skyene. Både lysegrønt og lysegult. Det var liksom ikke, det var masse små skyer av lys. Og plutselig så kom det ned. Så hele bakken hvor jeg sto ble opplyst. Og jeg kikket opp og prøvde å se på tretoppene, men når jeg ser tretoppen her, så var lyset her. Så jeg så ikke toppene. Og så kjente jeg fred i lufta. Og denne opplevelsen varte i 4-5 sekunder. Så var borte. Men jeg vet ikke om jeg hadde klart å holde øya oppe lenge, om det hadde vært lenge, det vet jeg ikke. Men det var også en opplevelse som man hadde lyst til å fortelle om. For det var så stort. Og så prøvde jeg å ta kontakt med i Tromsø på Nordlysobservatoriet, eller de som har med der hvor de har forsket på nordlys. Og fortalte om den opplevelsen. Men det svaret jeg fikk, det var ikke, de sa at hvis det hadde vært nordlys, så hadde jeg dødd. Men jeg døde jo ikke. Og det kan jeg se på nordlys, at det var ikke vanlig nordlys. Men jeg vet at i Bibelen så står det mange steder hvor Gud opptrer som lys. Og det var jeg fortalte litt i kirka, i nærmiljøet. Og det var også denne perioden jeg begynte å drive med litt håndspåleggelsen healing i Karasjok. Men det var enten jeg reiste på besøk til dem, eller de kom hit. Noen ble også skremt etterpå, for at de begynte å kjenne ting etterpå, som de ikke hadde gjort før.